Her står vi i pakkeriet, og i bakgrunnen sitter vår nye maskin. Prosessen starter med at eplene blir matet inn via en robot. Så flyter de gjennom en vannbad og kommer inn i pakkemaskinen. Så går eplene gjennom en sensor, og der blir funnet små feil. Disse blir sortert ut og blir til pressepler. Det er epleblomsten som tar imot pressepler og lager jus ut av dem. Så går eplene videre og kommer til en ny sensor. Der blir de fordelt etter størrelse, farge, vekt på de forskjellige linjene, hvor de blir pakket på ulike måter.